se her. Her kan man se motene på 30-tallet. Det var jo da en, bare en skøyt som er dårlig. Så jeg er på tur å gå opp her. Så da tar vi en liten klut. Så tørker vi nå bare litt sånn. For det blir jo litt maskin. De her har jo vært kjørt og sånn, så olje og skit blir det jo. Nå legger jeg på en teip på baksiden, så ikke kommer lim utenfor skøyten. Det var en ganske bred skøyt på den her da. Så er det å få av overflødig, fortest mulig. Det var jo veldig morsomme farger på den, ja. Litt sånn rosa.